Hello and welcome. Nei, går det? Ja. Jeg kan ikke prate da. Det går fint. Jeg tenkte jeg skulle spille, jeg skulle... Nei, det er fint. Bare helt stille. Jeg vet. Steps. Og så er det til nå. Vent til hva? Thank you.
Yes, I'm sure. Okay, so where else? Yeah. Åh, hva er det så skått? Nå, så, fint. Det ser man, ja. Nei, jeg kan skaffe noe av det. Hva? Du kan ikke vente nå? Hvis du vil, jeg kan se hva... Ok. Det. Skulle du, ja. Det bare sånn. Ferdig med oss.
Battlegroup. Okay. You unlock it. Okay, you unlock it. Was war's? Faust? Fist? Fist, ja. Great Assault. Cute. So da, das wäre ja... Kult, ja. Vet ikke, kanskje. Ja. Du er, ja, skjønner du. Guess outed were passionate. Bombekaster, ja, mortar, sure. Wow, det var kast 50 der. That's okay, that's okay.
Yeah, he'd be dead. Vi skal ikke Chiffy. Nei. Han var president i Canada 2016. Chiffy. Med Hillary og sånn. Ah, så bare... Ja, ja. Ja, men det blir så ja, så blir det ja, ja. Vänta en minut. Yes. No. Oh, nice. Is there some?